Da sitter jeg her igjen på kontoret. Denne ja, hvilken dag er det? Ja, Tirsdag er det i dag. Man blir helt sur i dager av alt som er. Tirsdag kvelden så sitter jeg her på kontoret. Det er en liten pause i kirkekonferansen for min del. Jeg har fått gjort de røsta på det jeg skulle. Og som jeg tror og kan bli bra for vår kirke framover. Så, så da, da, da benytter jeg anledningen til å lage, gjøre litt kveldstanker. Og eh, godt å se deg. Eh, eller som jeg har sagt før, jeg ser deg jo ikke, men jeg ser etterpå at eh, du har vært med på dette her. Eh, det er mange som er med. Eh, og om du var med i går, så vet du at jeg prata ting om å eh, se, gjøre litt reklame, eller si litt for en bok. Si litt om en bok. Eh, jeg må få lov til å skjemte litt hos Sverige til å begynne med. for... Eh, det interessante er at når jeg, går, når du går, når jeg gikk inn på Sjøberg Forlag og fant denne boka, så står det i det at det er en nyhet. Eh, det er bro, broder, eller brother Andrew eh, Broder Andreas heter vi på norska, Som er gründeren av Åpne dører, eller Open Doors. Som har skrevet denne boka. her, Og det er vel 25-30 år siden jeg som jeg leste boka første gangen. Så det er interessant at den endelig har kommet til Sverige som en boknyhet i disse dager. Det er fantastisk. Jeg forstår at det handler om at den er oversatt til litt svensk. Altså at det er Men litt rolig får man få lov til å ha også. Den boka her, den kjøpte jeg eh, første gangen eh, på norska. Jeg har den hjemme i bokhylla, eh, og jeg kjøpte den også nå på svensk. Jeg gleder meg til det og skal ta fatt på den ganske snart. Har bare et par andre bøker jeg må gjøre meg ferdig med først. Men eh, Eller én bok er det som jeg holder på med. Jeg er ferdig med den ene og inne i avslutningen av den andre. Og så er det denne boka som skal i gang. Jeg ble veldig provosert av denne boka, Eller tittelen på denne boka, første gang jeg så den. Og jeg ble litt besviken på broder Andreas, eller broder Andrew. For jeg hadde veldig tiltro til det han sto for, og det han gjorde. Men når jeg fikk se tittelen på norsk, så står det det at Gud 'Og Gud ombestemte seg fordi hans folk begynte å be'. Og På svenska heter den 'Og Gud endrede seg for at hans folk vågade be'. Og, og jeg kjøpte boka rett og slett for at nå skal jeg virkelig ta fast denne broder Andreas, eller broder Andrew, og så se at dette har han feil i. Men, men når jeg begynte å lese denne boka For det første så er det en, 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 det er en grundig bok. Men, som skriver, men han skriver på en enkel, forståelig og fantastisk måte. Rett nok så finnes det noen illustrasjoner og tanker til eh, historiske berettelser som var aktuelle for 30 år siden, men det gjør ikke at boka ikke er aktuell nå. Men det viktigste av alt er at denne boka den har med seg fantastisk bibelisk grunnlag for det den står for. Og når jeg begynner å lese denne boka, så blir jeg bare slått til marken og tilbake. Alle mine argumenter, de bare falt ifra om vei. Jeg innså at broder Andreas, broder Andrew, han har rett. Gud endret seg for at hans folk våget det. Du burde få deg denne boka og få lest den. Vi kan skaffe den her i kirken hvis du vil det. Da kan vi samle opp og bestille flere. Så det, det her er virkelig en bok som er vel verdt å lese. På baksiden så står det her et lite utdrag av boken. Jeg har lyst til å lese det. Gud er ikke interesserad av marionetter. Han søker efter mennesker som takker ja til hans innbjudan og gjør skilnad i verden. Han søker efter mennesker som forstår at gjennom å gjøre seg öppen for vår påverkan, har Gud gjett oss nyklerne til himmelriket. Som det står om i Matteus 16, vers 19. Makten at forendra menneskehetens historie til det bedre. Dette her er et utdrag som står bakpå boken her, fra denne boken. Eh, fantastisk bok. Eh, og spørsmålene er jo mange. Kan Gud virkelig Eller kan bønn virkelig få Gud at endre seg? Vet ikke Gud redan hva som kommer til å skje? Og har han ikke redan bestemt seg for hva han planerer å gjøre? Du finner mange svar. Jeg fant mange svar. Jeg ser fram mot å lese denne boken på nytt igjen, én gang til. Denne gangen på svenska, Og jeg anbefaler deg på det varmeste, for bønnen er en viktig Altså, en viktig nøkkel, som vi leste her. En viktig nøkkel inn i den tiden som vi lever i. Vi, vi, vi kan være med på å forendre situasjonen, vi kan være med på å forendre verden. Vi kan være med på å forandre, forandre, forandre mykket gjennom våre bønner. Er det så at Gud endrer seg i sin teologi? Nei. Er det så at Gud endrer seg i det Han har sagt? Nei, det er ikke det. Men, men Gud, han har eh, gitt oss en nøkkel. Han har gitt oss en rettighet der vi får lov til å be til Hånom om alle ting. Moses er en av de første du møter i denne boka, som benytta seg av den muligheten til å tale med Gud. Og du kan få lov til å tale med Gud. Du kan få lov til å be til Gud om alt det du bærer på. Alt det nøden og det du har i deg, og som du ser og kjenner på. Det er noen ting du kan få bare lempe det over på Gud. For Gud, han lysner. Han lysner når du ber, han lysner når ja ber, han lysner når hvar og en av oss ber. Fordi han vil at du og jeg skal ha en relasjon med Gud, der vi taler til ham og taler med ham. Slik at vi kan bli preglad av Guds kjærlighet og Guds liv. At vi kan bli preglad av bønens kraft og makt. At vi kan få lov til å bli ledd ut av Gud gjennom livet og like inn i evigheten. Gud, han endra det seg. For at hans folk vågade be. Vågar du be? Forfatteren viser leserne skilnaden mellom personlig bønn og forbønn. Hvordan han lysner og taler med Gud, og hvordan man gjensvarer når Gud sier nei. Jeg skal bare ta med, jeg satt og bledre, leste litt i forordet her i stad. Uh, det er um, generalsekretær Peter Paulsson i Open Doors Sverige som skriver forord én her. Og så skriver han om um du uh om um du søker et fridfullt, forutsigbart liv, er det kanskje like bra at du slutter å lese og gir bort boken til noen som søker lite spenning i tilværelsen. Men om du velger fortsette å fortsette og tar til deg bokens budskap, kan jeg love at ditt liv aldri mer kommer til å bli som forut. Det er ikke på grunn av boken, men det er på grunn av bønnen. Det er på grunn av Gud. La oss be til sammen. Kjære Jesus, jeg takker og priser deg for at du har gitt oss denne bønneretten. Denne muligheten til at vi kan komme til deg med alle ting, og at du hører våre bønner. Når vi ber til deg, så lysner du. du. Du er ingen døv Gud. Du er ingen Gud som vender ryggen til og inntil vi lysner, men du lysner. og du har gitt oss en rett, en en mulighet der Der vi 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 får lov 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 til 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 å å å komme til deg deg med med alle ting. Og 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 jeg jeg bare bare takker deg for at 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 du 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 hører oss denne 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 kvelden. Og du ser ser hver og en som sitter eh, og, og ser på dette her, enten det det er i kveld, i i i kveld, natt, eller i morgen, eller nær skulle være. Så be jeg bare om at du rører ved deres hjerte og med mitt hjerte. mitt kan kan få få søke dypere inn i denne denne tjenest. bære bære hverandre, bære, bære kyrkan, for det det, det. trenger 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 vi verkligen. Vi trenger det, jeg Hver og en av oss behøver det. Og Jesus, jeg bare ber om at vi skal få lov til å se mer av deg. For se mer av hva du utmanner oss til. Av hva du kaller oss inn i i bønens tjeneste, i bønens kamp. Og vi ber om dette i Jesu navn så ber jeg som jeg alltid bruker å be, om at du skal få sove godt i Jesu navn når den tid kommer. Og må Gud velsigne deg. Og i morgen kveld så er jeg brått tilbake igjen med nye kveldstanker. Om du vil, våger og kan, så fins jeg her. Velkommen er du da, og til da så får du ha en riktig fin stund og en fin dag. Natt også. Om du ser på dette her, ja, nå roter jeg meg bort. Men ha det så bra, og så ses vi brått i morgen. Hei da.